Mauno med Hilma i manne snåseste båten. Manne volleyballem spelem eliteseriesne. Manne ai studente NTNU-esne. Manne Englanden gielem lufkem, manne daron gielem substem, mutta vost giele manne lierim gomana livorjelsämien. Mauno med Jonna, ja mannelem Hilman står råpa. Mano ektsne trontsne orminja dälje. Mutta kun se eetimie, kelle näiken guatan snåsese völkepe. Kjenner alt. Ja. Sjelden det går som det noen virker litt så. Manne NRKsne barkem, kun programmet voivie, vost ja ainehke vorjelsämien podcastese. Heavy. Det er derfor vi synes det er så viktig at vi har det på film. Så lenge du kan lese norsk, så kan du jo forstå innholdet da. Det har aldri vært vanskelig for meg å være norsk også. Og det har aldri heller vært et krav at de skulle ha vært så norsk. Det er ingen som har liksom syntes at det har vært rart at jeg har hatt gapta på 17. mai i stedet for buna, eller det er ingen som stiller spørsmål til at de sier «tjitja og etja» til mammaen og pappaen min hele tiden. Fordi at det er på en måte den jeg, og det har blitt akseptert. Jeg er egentlig ganske lei av at alle mener at samisk ungdom må mene ting hele tiden. Jeg får alltid spørsmål fra lærere om hva jeg tenker om denne saken, om jeg har lest denne saken. Det virker som det er så mye forventninger til at jeg skal kunne så mye om kulturen min bare fordi det er en minoritet. Selv om det jeg egentlig bryr meg om er å spille volleyball og henge med vennene mine. Volleyball betyr jo alt. Volleyball har jo vært, i hvert fall hele livet mitt, siden jeg startet i 5. klasse. Og veldig mange av valgene jeg har gjort i livet har jo vært for at jeg skal fortsette å kunne drive med volleyball. Nei, men Hilma, hun er sprudlende, glad taus. Hun sprer mye glede på banen, det gjør hun. Hun kan bli litt høy på seg selv noen gang, da. Hvis hun kan se det. Sånn både videregående så gikk vi jo, både jeg og Jonna toppidrett volleyball, mens når jeg skulle begynne på universitetet så søkte jeg meg jo til Trondheim for å holde meg i nærheten av laget mitt, sånn at jeg kan fortsette å spille volleyball. Her er et klasserom jeg har hatt en del timer i. Her er det nesten ikke stikkontakter, men det er orgel. Der kommer det jo en veldig stor bonus da, i at jeg er så nære hjem for det samiske, og at jeg bor med Jonna, fordi da blir ikke volleyball og min samiske identitet to forskjellige identiteter som vi lever på to forskjellige tidspunkt, men det er bare en stor identitet i lag. Det er jo det eneste tilbudet som finnes på sørsamisk i medieverdenen akkurat nå, som er lyd og bilde for ungdommer. Så det er veldig viktig, fordi at hvis et språk skal være levende, og hvis man på en måte skal ha en identitet som er sterkt, så må man jo føle at språket finnes, og at det er tilgjengelig. Hvis det ikke finnes, så finnes jo ikke vi. Nej, och så tror jag att det handlar om att det är ett väldigt inkluderande tillbud också. Att även om du inte har det som modersmål så kan du ta del av det. Och även om du inte är samisk kan du ta del av det. Ankelsokker stillongs. Victoria's Secret. Det här är såna här ankelsockar som jag berättar själv. Det är egentligen inte riktiga ankelsockar. Ja, altså vi må jo hele tiden lete og lage nye ord for at vi skal kunne prate om ting som vi prater om, da. Om det handler om seksualitet, eller kvinnehelse, eller om det er om populærkultur. Ja, alt sånt har jo veldig få ord på sørsamisk, fordi at utviklingen av språket på norsk har jo på en måte gått dritfort, og vi bruker drit med engelsk. Men den samiske biten henger jo litt igjen, da, ettersom at det alltid er noen som må lage ordene for at de skal finnes, da. Den bjeien le metje gohtukjuetja almech ma mähtje orjelsämien. Tjitje appe gielem barkeme vorjelsämien gielem bostede veltet. Hun har jo fortalt oss flere ganger her med at da du ble født så bestemte hun seg for at det var bare samien som skulle snakkes. Ja, så vi har jo vokst opp med å få nye post-it-lapper med ord på kjøkkenet, som man kanskje tenker er teit når man er 10-12 år, at liksom mor di er lærer hele døgnet, men sånn det er jo helt klart en fordel nå når man for eksempel har en jobb der man er avhengig av å snakke samisk, at man
har et bredt ordforråd da, og kan snakke om alt. Som for eksempel seksualitet og psykisk helse, eller mensen. Ja. Det er jo noen av min akka, bestemor sine søskenbarn, som synes det er groteskt at de skal sitte her og snakke om sex og mensen. Men det er nesten på en måte, det får de bare synes, for det er ikke for dem vi lager det. Det er for 17-18-åringer som faktisk står i de situasjonene da. Snåse gir ikke Årjelsämien Manaskole 8. Årjelsämie skole. Årjel skole, det er nok for deg selv. Absolutt. Da gikk det, tror jeg, var maks 12 elever. Husker når jeg startet, så var vi 8. Ja. Det var liksom ikke noe rart. Jeg føler alle som har gått her er stolte samer. Absolutt. Og vi blir jo en familie. så er det jo det å føle at man er i majoritet. Du tenker jo ikke mye over det når du er liten, men sånn i ettertid så vet de jo at det aldri kommer til å skje igjen, at et sørsamisk fellesskap skal være Majoritet, ja. Nei. Ettersom vi kommer fra Snåsa, da, som er et ganske skånet område, så har jo vi vært utsatt for her i mye senere tid enn det veldig mange andre samer har, som da har måttet vokse opp, der de aldri har kjent på det her med å være en majoritet, der de alltid har vært utenfor fordi de har vært annerledes, fordi de var same, der de aldri fikk være med å leke i skolegården, for eksempel. Så jeg synes det er veldig viktig at man ser altså forskjellen i oppveksten vår og andre samer sin oppvekst, fordi jeg tror det er mye lettere for oss å være så stolt når vi ikke møtte samme mengde motgang da, som mange andre har gjort. Boatsolle virkelig spolke Årjelsämien kultureste. Danna sinje med gjerne bort ståkedim manaskulesne. Og så hadde vi liksom da reingjerdet her, med liksom treene var Grensa. ja, inngjerdinga, altså trappa. Og så til slutt da, så endte vi opp på slakten alle ihop. Ja, men når du slakta, så ble det bare ny igjen. Ja, slaktet det etter hvert. Men det var jo veldig sånn at vi følte årstiden. Så når det var høst, så var det mye fokus på slakt. Når det var vinter, så måtte vi flytte liksom fra det ene området til det andre området. Og da kjørte guttene skuter. Om sommeren så var det firhjuling eller motorsykkel. Altså om våren så var det kalving. Så da måtte alle simlene finne seg hver sin kalv. Og da kom vi nye førsteklassinger da, så det var bare å ta med. Det er jo ofte at de kanskje føler meg litt sånn, i hvert fall i samiske kontekster, at de føler meg for lite samisk. Og før så dreier det seg veldig mye om at familien min ikke har rein, og at da alle mine samiske venner hadde rein og var i reindrifta og var veldig aktiv del av det, da, og det betydde veldig mye for dem. Jeg er veldig trygg i meg selv da, og min samiske identitet på grunn av at jeg har språket, jeg har gapta, jeg kan veldig mye om samisk historie, jeg kan veldig mye om samisk kultur og tradisjon, som gjør at uansett hva noen utenforstående på en måte kaster på meg, da, så kan jeg svare for meg. Snåsesne Årjelsämien etter velget gir sitte Årjelsämien skolesne vetset, jall daruan skolesne vetset. Og når man da velger å heller ha ungene på en norsk skole, og kun få samisk undervisning, da, så taper du veldig mye, fordi at ungene leker ikke på samisk, ungene tenker ikke på samisk, det blir bare et skolespråk og et skolefag, i stedet for at det blir det som er hverdagen. Uansett hvor jeg ender opp, så skal jeg flytte hit hvis jeg får unger, sånn at de kan få oppleve den barndommen som jeg har opplevd gjennom å gå på denne skolen. Så vet jeg jo at jeg uansett hva jeg gjør, kommer alltid til å ha så mye muligheter på grunn av språket og på grunn av alt jeg har med meg fra før av. Sånn bare det at jeg har fått jobb som vikar på barnehagen her, uten noe mer enn en melding fra rektoren, bare fordi jeg kan språket, fordi det er så viktig. Jeg vet at det er forventning om at de skal studere Sámien, fordi at de har gjort det bra på skolen og har veldig godt grunnlag til å gjøre det bra med å studere samisk språk, da, og kan være med å utvikle det videre. Og det synes jo noen av vennene mine er veldig rart, at jeg må studere samisk for å vise at de har kompetanse på det. At det ikke bare er naturlig, for det er jo ingen av dem som for eksempel skal bli leger da, som må ha bevis på at de kan norsk, annet enn videregående utdanninger, liksom.
Og så når det kommer til hva jeg har lyst til å holde på med, så kjenner jeg jo det at det gir meg veldig mye å sitte og prate samisk med små unger som så vidt skjønner hva norsk en gang, men som bare forstår hva man mener likevel. Altså det mestringa som de føler på når de gjør seg forstått på samisk til meg, da det noe av det fineste jeg vet, og det nydelig å se. Men det var ikke den ringen på gulvet lenger? Ja, nei, jeg prøver jo å selge inn læreryrket, fordi at det verdens beste jobb, og spesielt å være samisklærer, det er man privilegert som får lov å være. Det er noe det jeg ser mest når jeg maler Alt er egentlig, hvis du går tilbake til hva som ble bestemt skal være Norges historie, og det ble jo lagt under det mørke århundret med fornorskningspolitikk. Så kan jeg stå da og snakke og prøve å fylle inn litt fra et samisk perspektiv, da. Hvis jeg vet at de underviser og hjelper med et tema på ellers i klassen, så kan jeg vinkle litt og se her at, ja, men se her, sånn her står det, og så kan jeg smette inn litt annen kunnskap da. For det er sånn, ok, hvis vi ser noe fra samisk synsvinkel, så kanskje ikke stemmer akkurat det som dere har snakket om. Det er ikke bare i klasserommet og lærer selv om man tror det selv. Ja, det er hele vi har vokst med hele tiden egentlig. Det er ikke noe nytt, nei. Nei, men vi har Men det er jo litt sånn man er. Man blir jo interessert i mye av det samme da. Ja, i hvert fall når man blir litt eldre. Og liksom jeg tror det som er felles for kanskje alle oss 4 ungene er at vi er veldig opptatt av det med urettferdighet og sånn. Ja. Og så når man da innser at våre forfedre har vært behandlet så urettferdig, så kjenner man jo på en kampvilje for å ta det tilbake da. Absolutt. Manne Gempo mjukte årjelse med gelem varje litt. Så går seg im dam nytt, delje, og ikke noe dumte seg om åtjom. Jeg merker jo at når jeg kommer hjem etter å ha vært i Trondheim i kanskje en måned uten å ha liksom pratet med deg hver dag, så går det mye mer på norsk fra min side, helt til jeg på en måte tar tilbake det at jeg skal snakke sammen igjen. Ja, for det er jo et veldig stort privilegie å bo på Snåsa, fordi det er så mye som er tilrettelagt og endret på for at det skal være mer sørsamisk i samfunnet og i hverdagen. Jeg merker veldig på det med at du er så gira på at vi skal lese sammen igjen og studere det. Og sånn, så klart har han jo lyst til det, men det gjør jo ikke at man må arbeide med noe sammen likevel, selv om du har den masteren. Det er jo bare et bevis på at du kan det du kan. Skal du ta master i sammen igjen? Skal ikke du? Nei, men du trenger ikke å ta en master. Jo, det er det du har sittet og maset om hele tiden. Hva slags du skal ta bachelor? Det hun begynte på med når hun hentet meg på Steinkjer, det var master. Ja, men det var for at nå har de lagt fram fra nord at nå kommer det som en mulighet. Men det er jo, når jeg kommer med det... Så basically guilt-tripping til å få meg til å ta master. Men det er jo mest det at jeg har kjempet så mye selv, sant? Når det kom, så har jeg lagt alt annet til sides. Jeg har ventet på det, jeg har maset for å få. Ja. Sant? Og så kommer det tilbud til dere som dere kan liksom velge bort. Men har dere tenkt å ta master begge to i... Ja, tydeligvis. Ja, det blir vel master da. Ja. Når begynner du? Skal vi se. Men jeg orsker ikke gjøre noe. For det er litt slutsomt. Det kommer helt an på hvor man er i livet. Ja. Åh, du sier det så pent, jo da. Jeg ser jo ikke for meg at jeg skal jobbe med noe annet enn i et samisk miljø, eller gi tilbake til det samiske, ha et samisk perspektiv på det jeg jobber med, uansett hvilken rolle jeg har i samfunnet, eller hvilken posisjon jeg står i, så er det liksom alltid et fokus om at det jeg holder på med skal være gunstig eller viktig for det samiske. Da. Altså, det å bli lærer, det var liksom siste utvei, det skal jeg aldri bli. Men så vet jeg jo egentlig innerst inne at det kommer til å ende opp sånn. Det er uunngåelig. Bare, vi kommer til å ende opp med å sitte her som Chiche gjør i 50 år. Og bare sitte på lærerrommet her. Og, ja. Drikk kaffe og prate skit. Og mimmer tilbake til da vi leker gråbein her.
Nothing